Hei, jeg heter Vilde. Jeg 18 år, og jeg bor på Silsand. Jeg har tidligere gått 2 år på salg og service på Nordborg, men jeg valgte å gjøre et omvalg. Jeg valgte å gjøre et omvalg fordi jeg har venner som jobber innenfor oppdrett, og det virker som de har et ganske godt fellesskap når de på jobb. Og det vil jeg også oppleve. Og så jeg også veldig glad i naturen, og jeg har lyst til å være mye ute. Og det får jeg gjort hvis jeg skal jobbe innenfor oppdrett. Så mens Ekolod viser oss et bilde av hva som er under båten, så viser radaren oss et bilde av hva som er rundt båten. Og her ser vi da Spitsbergen her borte. Jeg ser frem til å lære å gå båt, og være med på spennende sikkerhetskurs, og rett og slett få mer kunnskap om livet i havet og næringen.